Nå skal vi ta bilde for et nytt merke vi har. Og skal ta litt flatlace-bilder av det. Mye detaljer på klærne, så det kan bli veldig spennende. Hverdag er ramadan. Nå holder vi på å preppe litt, medium 12. De skal ha en shoot i morgen, så vi må legge varer i riktig rekkefølge i forhold til shotlisten. Og da må vi sortere litt. Det er viktig for oss. Vi har da vokst opp sammen. Jeg tror første låta vi lagde Boogie var vi var 10 år gamle, kanskje. Jeg synes det er så sinnssykt fett å samle en gjeng her som jeg er så glad i. Og liksom, hatt et liv allerede, og dette er første konserten din. Velkommen til Spektrum!